Hjertelig velkommen hit til Eikerapen Gjestegård. Vi befinner oss i Åseral kommune, og vi er i Agder. I dag skal vi kjøre en Volvo 9700 HD på bare 11 meter. Og vi skal teste driftssikkerhet, stabilitet og kjørekomfort på svingete veier her i Agder-fylket. Og vi har fått kraftig vind i dag, så vi kommer til å få mange gode utfordringer på veien. Vi har en vakker dag foran oss, så bli med oss på tur. Hjertelig velkommen ombord i en 11 meter lang Volvo 9700 HD. I dag så er vi ute og tester en kundebuss, og denne her er ikke helt ny. Bussen kom til verden i 2018 og har gått for Skaus buss, som holder til på Vestby, rett utenfor Oslo. Og denne her bussen her er ikke en hvilken som helst buss, denne her er en jubileumsbuss. Skaus buss fylte 75 år i 2018, og som en overraskelse til alle sine ansatte, så kom denne her bussen inn på tunet da selskapet fylte år. Skaus buss hadde en drøm om å få ferdig New-coachen til sitt jubileum, men bussen var dessverre ikke klar til da, og da måtte Skaus tenke om, og da lagde de en spektakulær og fantastisk buss av en 9700 HD. Så innvendig her så er det altså 32 sitteplasser, og du har enormt mye plass til beina. Hvert sete har USB-uttak, og du har fantastisk sikt ut gjennom vinduet, og du har altså disse her små detaljene som sier Skaus 75 gjennom hele bussen. Så i dag kjører vi altså ikke en helt ny buss, men den er altså så velholdt, og innvendig så ser den helt ny ut. Vi har passert 92 000 km på telleren, og nå er det vår tur i bussmagasinet til å ta bussen ut på veien og virkelig prøvekjøre den selv. Bussen vi kjører i dag, den er som sagt 11 meter lang. Under bussen så er det samme chassiset som er på en helt vanlig 1240 buss, men de har bare forkortet det litt grann, sånn at bussen blir akkurat som en standard vanlig Volvo 9700. For motoren, den er en 11 liter motor på 460 hestekrefter, og den virkelig sparker godt ifra seg. Den har en 12-trinns i-skiftkasse, og denne her synes jeg er veldig, veldig behagelig. Nå i senere tid så har Volvo produsert helt nye busser med en i-skiftkasse som har begynt å jage girene, men denne her er jo 2 år gammel, og denne her er helt eksemplarisk å bruke. Den har en nydelig retarder her fremme som er velbalansert. Det første haket har eksakt den styrken som jeg ønsker at den skal ha. Det vi kan merke er at når vi drar den opp, så kommer vi altså bort i det hakket som på en måte nullstiller motorbremsen, og da piper det her fremme veldig mye. Bussen er utstyrt med Volvos Dynamic Steering, også kalt VDS. Vi har adaptiv cruisekontroll på bussen, og den har også knapper på siden her. Du kan justere lengden på hvor langt du skal ha til kjøretøyet foran deg, og så har vi da linjevarsling. En trend jeg har begynt å se i nyere busser er at det begynner å bli slutt på vanlige stikkontakter bak ved setene. Jeg reagerer litt på det, fordi det er jo mange som fortsatt bruker PC, og som sitter og arbeider når de er på tur. Men det som har blitt en vanlig standard nå, det er USB. Denne bussen, intet unntak, det er USB over hele linja, og til og med her fremme som sjåfør har jeg masse USB-uttak. Og her fremme så finnes det uttak for stikkontakt både bak fører og ved guide. Bussen har bakdør bak drivakselen, og det gjør at du får et enormt stort bagasjerom under bussen. Jeg har ikke fakta på bordet, men jeg vil nesten tørre å påstå og si det at det er større bagasjeplass her enn hva det er i en 1240 buss med midtdør. Du har altså 2 store luker på begge sider, og du har enormt med plass. Og igjen, du har ikke så mange seter, så du har ikke behov for den store kapasiteten for bagasje. Allikevel så er bussen maksimalt utnyttet, og du kan virkelig laste opp for den kapasiteten du har.
Og med bakdør følger det også med et baktoalett. Bak i bussen så har du et baksete på bare 2 seter, og så har du fått inn et stort og romslig toalett helt bak i bussen. Og det er en stor fordel når du skal ut og reise på tur, at du har et komfortabelt toalett selv inne i bussen. Jeg må si at førsteinntrykket av bussen er veldig, veldig bra. Når jeg så bussen første gang, så trodde jeg ikke at den var 2 år gammel. Jeg trodde den var helt ny. Jeg måtte sjekke produksjonsplata for å se at det var sant at den var bygd i 2018. Det gjør seg å ha faste sjåfører på bussene, for da blir det velholdt. Og setene bakover, de er skinntrekt, og det er hvitt skinn i nakkeputene, men det ser ikke ut som at det har sittet en passasjer i setene. Og den har gått snart 100 000 km den bussen her, så det betyr jo at sjåførene som har kjørt bussen har pusset, stelt og holdt den veldig, veldig godt. Rattet er dekt inn i skinn, og det er sømmer i dashbord. Og når du kommer inn, så er det skilt hvor det står at du har Skaus 75-årsjubileum, så du får en eksklusiv følelse når du kommer inn i bussen. Dashbordet er oversiktlig og fint, og det jeg liker aller best med dette dashbordet er at det er ikke Bosch-systemet som står her fremme i panelet. Her har vi fått inn 2 flotte skjermer som du kan faktisk trykke på, og det du vil skal skje, det skjer når du trykker på knappen. Dette Bosch-systemet burde vært pensjonert for 140 år siden, men her har Skaus dratt det ut og satt inn 2 flotte skjermer som gjør at du har god kontroll på multimedia, radio, ryggekamera, navigasjon og alt det du trenger. Og det er også DAB-radio installert i dette systemet. Og så må jeg si det at jeg trives veldig godt i dette førermiljøet. Nå er det jo New Coach som står på plakaten, og det er mye av det som produseres rundt i Europa. Men jeg må si det at jeg liker dashbordet i den gamle Carhusen mye bedre. Jeg liker knappesystemene, jeg liker designet, og jeg liker hvordan det føles å sitte her og kjøre. Og vi har dette her gamle manuelle rutene. Dette her har vært på Carhusbygg siden tidenes morgen, men det er litt artig at de fortsatt har valgt å beholde den. En ting som jeg godt kunne tenke meg å forbedre i Volvos dashpanel er displayet i seg selv. Jeg synes at displayet har en fin layout med liksom speedometer, turteller. Jeg liker hvordan det ser ut, men denne menyen som er på knappen her synes jeg er litt treg. Det går litt tregt å komme ned i menyene, og du må trykke ordentlig trykk. Du kan ikke bare liksom dytte så vidt borti. Du er nødt til å være kontant og presis med knappen. Så jeg kunne godt tenke meg at responsen er raskere, og hvis at du får en litt eldre Volvo, så blir også denne her, akkurat som en datamaskin, mye tregere å jobbe med, og da er det ikke noe særlig moro å skulle prøve å komme seg inn på de ulike menysystemene. Så ser vi også at det her er jo et dashbord som Volvo har hatt i årevis. Det skal bli artig å se om Volvo kommer inn med en nytt dash snart. Og vi vet at det er på vei noe nytt inn i New Coachen, så vi får se hva som skjer fremover. Og som vi også ser, så er rattet tilpasset for multifunksjonsratt, men det er ingen knapper på det. Så jeg synes godt Volvo kunne presse inn noen multifunksjoner i rattet her. Når du starter denne bussen her, så vrir du jo selvfølgelig om nøkkelen sånn som vanlig. Og når du har fått i gang motoren, så kommer den til å dø ut. Den har en drivstoffbesparingseffekt der som gjør at den kutter motoren etter 1 minutt eller noe sånt på tomgang. Hvilket er bra for miljøaspekt, men helt ubrukelig om du skal ut og billetere, eller hva det enn skulle være for noe. Om du sitter og billeterer, og så skal du starte å kjøre, og så går motoren av, så må du starte hele prosessen av, for da må du nemlig ta tenningen helt ned, vri om igjen, vente, og så starte. Utrolig unødvendig prosess, men det er noe Volvo har valgt å implementere i denne bussen, blant annet. Og hvis du har lyst til å overgå systemet, så er det mulig å gjøre det, og da må du sitte og følge med på displayet. Så hvis du sitter med kunde, så kanskje ikke du klarer det samtidig. Men når du får det her symbolet på displayet, så må du trykke hardt på bremsepedalen. Da nullstiller du den motoravslåingen, og da kommer bussen til å gå frem til du stopper igjen neste gang. Jeg må si at denne bussen her er fantastisk god å kjøre. Altså, det er så stabilt og behagelig, og det er ikke en lyd
innvendig. Så isolasjonsjobben Carus gjør med dette bygget her, det er helt fantastisk. Utifra det jeg hørte i går, så er denne bussen her mye mer lydisolert enn New Coach fra Polen. Og det at bussen er både stillegående og komfortabel å både sitte i og kjøre, er veldig viktig for både turoperatør og turistene som er ute på tur. Denne bussen brukes veldig mye på Vestlandet, og gjestene som er med i bussen er kanskje ombord i mellom 7 og 14 dager. Og du har mye detaljer og fint her inne som er godt for deg som sjåfør. Altså, du har noen luker her nede, så du kan legge fra deg ting. Du har et kjøleskap, og du har mye plass som du kan bruke her inne. Og så har du jo også hattehyller bak i bussen, og det jeg liker med denne bussen her er at du har hattehyller du må åpne for å bruke. Jeg er ikke fan av hattehyller som er åpne, for det er alltid en risiko for at ting kan falle ut. Og faller ting ut, så kommer det i stor hastighet, og da kan det skade gjester. Og jeg må si det at selv om vi bare er 11 meter lange, så vil jeg si at det er veldig stabilt å kjøre bussen. På motorveien så var det altså som å kjøre et tog. Og det trodde jeg faktisk helt ærlig ikke at det skulle være. Nå skal det sies at det var helt vindstille da jeg kjørte bussen. I dag blåser det veldig mye, så det er litt mer ustabilt akkurat i dag. Men vet du hva? Det tror jeg det hadde vært i hvilken som helst annen buss også i denne vinden her. Og nå skal Tom ta oss med på en liten runde rundt bussen i Toms tekniske hjørne. Nå står vi på utsida av Sørlandsruta, og nå skal vi ha en teknisk runde rundt bussen. Og dette er jo en fantastisk lokasjon til å kunne ha en liten runde rundt bussen. Jeg har bevisst åpnet snuten på denne bussen her i dag, og det er for å vise dere underkjøringshindre. Dette her er en god beskyttelse, både hvis man er uheldig å kjøre inn i fronten på den, eller for å sikre sjåførens arbeidsplass. Det som er litt av minusen her, er at hvis du skal ut reservehjulet, så må du heise det helt ned og trekke det ut på asfalten. Jeg må nevne dette innsteget her, for Carus har vel et av markedets bredeste innsteg. Den nye New Coachen til Volvo som produseres i Polen, den er mye smalere. Og får du kjøleskapet her på for eksempel 9900, så er det ikke mye plass igjen å stige inn på. Her er det helt fantastisk. Du har tankpåfylling på begge sider over forhjulet. Og det er en fordel hvis du har en tankanlegg med satellittfunksjon, for kan du tanke fra begge sider samtidig. Fordelen med Hector på disse bussene her er at du har et enormt lasterom. Du kan få med det meste, og det er jo en toakslet buss da, men med de økte totalvekten som er tillatt på bussene nå, så skal det godt gjøres å få overlast på denne bussen her med 32 seter og passasjerer. Dette her er jo som kjent en kundebuss til Skaus buss, og de har jo spekket den etter sine ønsker og krav. Det er fantastisk ryddig. De har organisert alt på en riktig god måte. Her ligger der ekstra reimer til dynamo, der ligger faktisk ekstra belg, og der ligger støvsuger, vaskeutstyr. Alt er godt organisert uten at det tar for mye plass. Hector er min favoritt, uansett om det er ekspressbuss eller turbuss, og jeg ønsker også å ha toalettet oppe bak. Og det har flere grunner. Det er enklere å komme inn og ut, og du får en mye bedre tilgjengelighet for bagasjen. Innsteget her er relativt greit, og er fortsatt ganske breit til å være Hector. Vi setter pris på alle kommentarer vi får, og vi har merket oss at flere har spurt om vi kan vise toalettet i bussen. Det er enkelt å komme til for passasjerer, og for sjåfører enkelt å holde rent. Det som vi merker i bussverden, er at det finnes ikke en standardløsning på toalett. Noen har skåla fremover, andre bakover, og den tredje løsningen er på siden. Her sitter kraftpakken av en motor. En D11-motor på 460 hester. Den er lett å komme til, det er gode muligheter for å gjøre service på den. Det er ikke så mye annet å si, det her trives en mekaniker. Igjen så finner vi AdBlue-tanken helt bak på bussen. Her er det jo heldigvis ikke mer enn 5 meter fra tankpåfyllinga til diesel, men allikevel unødvendig langt vekk. Et greit lasterom over bagakselen, hvor du kan ha kjettinger, du kan ha paraplyer faktisk. Og der ligger også tanken til den automatiske brannslukkersystemet som er i motorrommet. Igjen, her, sånn som på andre siden, 2 svære lastelukker, enormt med bagasjeplass, hageslange hvis du skal vaske bussen langs veien, og det gjør jo ofte turbussjåfører. Og så har vi da tankpåfylling nummer 2 her fremme. Dette var en rask teknisk runde rundt bussen. Nå setter vi nesa mot Mandal sentrum.
oppsummere denne bussen, så vil jeg si det at den har imponert meg og gitt meg en stor opplevelse denne her dagen her. Den er altså så liten, så det ser ut som at du kan putte den i lomma og ta den med deg hjem. Allikevel så er den så stor og kraftig at du kan kjøre på hva som helst av norske veier, og du har full effekt hele veien. Og så må jeg si det at jeg trives godt ombord i Carrus-bygg. New Coachen har kommet på markedet for å bli, men jeg blir alltid like glad når jeg ser at det kommer et nytt bygg ut fra Carrus. Det er en personlighet, og det er en glede når det kommer ut et bygg fra Carrus, og det er jo det de driver med i dag. De bygger spesialbygg, alt ifra helsebusser til 11-metinger, til HD-versjoner som går på ekspressbuss med bakdør. Altså Carrus i dag bygger det som Polen ikke gjør. Og de gjør det på det gamle karosseriet, og vet du hva? Det synes jeg er veldig, veldig fint. Den korte lengden har virkelig inspirert meg til å kunne kjøre på små og smale veier uten å tenke på overhenget bak, og du tar ikke så mye plass i trafikken som du normalt sett ville gjort. Bakdøra er en suveren løsning, og jeg elsker bagasjeplassen du har under bussen selv på denne korte lengden. Motoren får virkelig boltre seg med kreftene sine med tanke på at du har mindre vekt, og du klatrer opp fjellsidene med enorm effekt, og girkassen hjelper deg til å få en fantastisk opplevelse av kjøretøyet. Hjertelig velkommen skal du være hit til Mandal. Vi befinner oss i denne hvite trebebyggelsen midt inne i Mandal sentrum, og vi er cirka så langt sør du kan komme her i Norge. Jeg håper virkelig at du har likt busstesten her med en liten 11-metring på veien, og så håper jeg at du klikker inn og ser på våre neste filmer. Så om du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.